Her er Silje og Bent. Vi bor i hver sin halvdel av en tomannsbolig. Både Bent og Silje har lyst til å utnytte plassen på råloftet og lage en koselig loftstue. De ringer hver sin håndverker for å få hjelp til å realisere planene. Håndverkeren er raskt på plass for å gjøre en befaring før de går i gang med jobben. Fagsnekker 1 finner beskrivelsen av riktig utførelse i Byggforsk-serien. Dette er plankekjøring for plankekjøring. Men han glemmer at det må være lufting over isolasjonen. Bent og Silje tar fornøyd i bruk sine nye loftstuer. Bent oppdager noen stygge fuktskader og kjenner en rar lukt i loftstua. Det har kommet fuktskader og muggsopp som følge av at plankekjøring ikke har laget lufting over isolasjonen. Hadde Bent brukt en håndverker som fulgte Byggforsk-serien, hadde han sluppet å starte med opppussing på nytt. Det lureste er å gjøre det riktig første gang. Bruker du løsningene i Byggforsk-serien, er du på den trygge siden.